Bullshit YouTube! Yes, helt ny serie, Pack and Play. Jeg tror det ingen i Norge som har gjort det, så er jeg jævlig spent, folkens. Men før vi hopper inn i videoen, like og abonner på kanalen vår, hadde satt stor pris på det, og trykk på bjellet for hver gang jeg poster en video, så får du bullshit. Ok, folkens, la hoppe inn i videoen med en gang. Ok, greit. Pack and Play, folkens. Så det er masse forskjellige varianter som man kan gjøre det på, så det her er på main. Som dere kan se, så har jeg gjort 10 av disse Team of the Week-pakkene, 81+, det er fra alle Team of the Week-ene, eller uke 1-8, så du kan få hva som helst, disse her. Så det er 10 stykker. Så, for episoden, som sagt, som vi nevnte, så det er forskjellige varianter. Vanligvis så kan man gjøre det som dere har sikkert sett med Johan, lag Big Duel, der jeg har min gjest, så det her også er med det, så legg det i kommentaren med en gang, hvem vil dere skal ha som gjest. Om det er Adam Mezzaro, om det er Nidal, Johan, kanskje Randulle, I don't know, eller Reinhold, så legg inn i kommentaren med en gang hvem dere skal ha med, for da kan vi gjøre det på forskjellige måter. Men jeg kan i hvert fall forklare kjapt, altså jeg er ikke, det er første gang jeg gjør det, så det kan være at jeg gjør noe feil, beklager for det, bare rett meg opp. Det er 10 pakker, så hver en av dem må vi sette inn i laget vårt. Disse pakkene du ser her, fikser vi lag etterkant, og så siden vi har 10 og vi ikke har, jeg kunne ikke ta mer enn den, det var bare 10 i pakkene, så tar vi en av disse her, forhåndsvis av pakken, ok, så er det 11 pakker. Og de spiller med pakke skal ni rett til en klubb, men for å gjøre det mer interessant, ok, si at vi får duplicate inform. Ja, hvis vi kan ikke bruke dem. Det vi gjør da, at hvis vi får en duplicate inform, da må vi bruke bronsespiller. Og greia er at vi må spille for champs qualifier. Jo flere mål jeg blir scoret på, jeg må quicksell så mange spillere, eller putte pakker. Vi avslutter bare på videoen med at vi forhåpentligvis scorer ikke motstand om 1-5, men la oss inn score 2-3 mål da, så må jeg ringe en eller annen kompis på telefon med høytale, så dere kan høre det. Der de velger, la oss si vi har scoret på 3 mål da, så velger en person, det kan være venstre, det kan være moren min, det kan være kona, eller Johan, eller Nida, hva som helst, ikke sant? Så skal de velge en av posisjonene 3 ganger da, så basically jeg må quicksell de spillene, eller putte i pakker. Håper dere skjønte opplegget, første gang det har vært noe sånt, i Norge i hvert fall. Så hvis jeg gjør noe feil, bare si fra, men husk, det er masse forskjellige varianter. Ok, så la oss bare kjøre på min 81+, 10 minutter pakkene. Vi kan få det helt insane da, for eksempel en Neymar eller en Mbappe eller noe. Eneste vi ikke må få er duplikets, for da er jeg kjørt. Ok, la oss åpne vår første. Come on. Åh, det starter med walkout. Hvem er det? Ungarn? Ok, Orbán. Det viktigste er at vi får en keeper også. Jeg håper vi kan få noe, men det her er ganske skummelt for duplikket. Det er vi kjært, folkens. Men ok, samme det. Greit, Orbán, den tar vi. Den er fin rating. Skal ikke lyve. Ok, så disse her åpner vi ikke selvfølgelig. Det er ikke en av delene de. De venter til best of the month week. Så glem disse her. Greit, da åpner vi andre 10-80-pakke. Husk, det er uke 1-8, så det kan være noe helt insane. Ok, walkout igjen. Brasil. CDM. Casemiro. Hey! Let's go! Heftig, ass. Jeg tror faktisk jeg har han fra før, da. Ok, så det her telser ikke, for vi har allerede han fra før, så det gjelder ikke med å få over Casemiro igjen i disse pakkene som vi har fikset. Så må jeg bruke bronsspiller. Oh shit, vi må egentlig putte han SBC, da. Vi må virkelig putte han SBC, og jeg kan ikke bare la en 90-rated gå vekk, faktisk. Eller, de har lekt, eller? Ok, gi meg 2 sekunder. Men ok, det er like greit, faktisk. Ha David Silva, så yeah. Nå har vi i hvert fall David Silva også hørt han er helt insane kort. Nei, så da fikk vi i hvert fall Casemiro. Det er en big dub, for det er bra rating, han. Helt ærlig, vi har startet bra, så Orbán 4 og Casemiro 91. La oss gå over til litt tredje team of the week. Å, vær så snill, ikke gi oss noe duplicate nå. Please. Ok, ikke noe akka. Det er en dritt keeper. Ok, vi fikk en keeper i hvert fall. Vi trengte i hvert fall keeper. Jeg orker ikke å ha en spiller som keeper. Så, det tar vi. Vi får noe heftig Neymar eller Mbappe. Something. Walkout. It's a walkout. Tyskland. Hvem er det? Mulle. Nei, Musiala. Ok. We'll take it, baby. Yes. Det er nice. Det er en ganske bra start. Skal ikke lyve. Kanskje vi faktisk har en sjanse til å vinne Futures Qualifier, men igjen, som jeg nevnte, hvis vi får et duplikett, da er vi ferdige, altså. For da må vi bruke en bronsespiller. Ok, a walkout igjen. Brasil, ikke, nei. Hvem er det? Åh, fy faen, tenkte du bare Casemiro. Fy faen. Martinelli, ey, let's go. Deilig, ok, den tar jeg. 84 Martinelli, den er det. Greit, da har vi 2, 3, 4, 5 igjen. Ok, så se hva vi får. Ok, ingenting, det er skikkelig skjeit. Bra, ikke en dubbel. Da har vi en keeper til. Oi, det er ødelegget for oss, folkens. Oh, shit. Hva betyr det? Jeg må bruke en keeper som spiller. No. Oh my god, der er skjært oss. Nei. Nå kan jeg ikke få flere keeper. Jeg glemte helt, selvfølgelig. Oh my, for det er ikke duplikket. I guess det er bedre en bronsespiller, men jeg tror ikke det heller. Ok, vi må se inn på laget etterpå. Faen, jeg tror det. Ok, come on. Give me something good. Spis et eller annet. Oh nei, ikke si England igjen. Spania. Spis, ok, vi fikk en spis i hvert fall. Delefant? Wow.
Den tar vi, altså. Den tar vi, faen meg. Det er bra kort, altså. At least jeg har litt pace, jeg kan kanskje score et mål. Og dere vet hvor svette Fit Champions qualifieren er, så you know how it is. Greit, so far so good med den keeperen, men yeah. Vi driter i det. Da har vi tre pakker igjen, ok. Ok, walkout, it's a walkout. Nei. Nei! Oh my god, folkens. Oh my god, folkens. Vi fikk duplikett, altså. Er det kødd? Fra uke 1 til 8? No way. Vi bare quicksellerer den, altså. Oh my god. Det blir bransjespiller også, folk. Skal det enda mer vanskelig for oss? Vi tar en bransjespiller som gir null, link eller kjemi. Eller basically fra feil posisjon. Fuck, han er keeper og en ekstra duplikett. Ok. Fransk. CM, det er bra. Pogba? Nei, Pogba sier Rabio. That's good, that's good. Det er nice, det er nice. Ok, så jeg vet ikke helt hvordan laget kommer til å se ut. Det blir vanskelig på grunn av posisjonen. Vi har ingen kantspiller, basically. Men greit, siste 81 pluss Timothy. Come on, har du liket videoen? Alright. Ok, Nederland. Jeg har han allerede også, men fortsatt vi må bruke han. Å fy faen, tre keepere. Are you actually kidding me? Siden som jeg nevnte tidligere, så må vi ha en spiller til. Det var bare kun 10 av de Timothy-pakkene. Så vi åpner i hvert fall en av de forhåndspakkene. Og så velger vi en av de spillerne vi får. Det kan vi velge selv hvem vi får, ikke? Det er shit uansett. Spania, SM. Jeg kan, ja, som sagt, jeg kan velge selv, så... Jeg føler jeg trenger spissbråka, kanskje. Vi tar den verste spilleren også. Ja, vet du hva? Det går fint, det går fint. Vi tar den verste spilleren. Ah, da blir bråka. Ah, det her kommer ikke til å se bra ut i det hele tatt, altså. Helvete. Ok, det der var nedtur, så la oss gå på nyeste. Greit, det var, nei, sorry, det var ikke han, det var Broha. Greit, folkens, det er disse spillerne vi har. Dette blir ikke bra, det tror jeg kjører på med 4-4-2. Så vi spiller på selvfølgelig balance, jeg skal ikke røre noe spesielt, for å gjøre enda challenge enda vanskeligere. Oh my god, se på det her, er det kødd, eller? Fy faen, at least vi har Martinelli, Musiala, sånn. Oh shit. Vet du, vi må ha en annen formasjon, altså, folkens. Nei, jeg tror faktisk vi bare putter oss Musiala som høyre. Da har vi Casemiro der. Oh my god, altså, greit. Så må vi ha en bransjespiller. Vet du hva, jeg kan ikke ødelegge meg selv helt på den måten her. Da kan vi ta Mr. Kamara. Ok, folkens, det her er null kjemi, jo. Ok, det her er ikke bra i det hele tatt. Null kjemi har vi, folkens. Vi har gjort det jævlig vanskelig for oss, men helst kom med deres idé. Det finnes masse varianter vi kan gjøre, masse varianter. Jeg kan gjøre solo også, som jeg gjør nå. Også, som jeg vil gjøre med en gjest også. Så legg en kommentar på, og kom med ideer hvordan det vil også jeg skal gjøre. Hva slags type metode vi kan gjøre på, hva slags vri vi kan gjøre. Eller varianter. Folkens, det her ser ikke bra ut i det hele tatt. Og det er noen decent guard. Altså, det eneste som på at jeg ikke vil miste, er egentlig Casemiro. Besten på at det, ja, altså, det er jo, altså, helst ha lav rating som mulig, for jeg kan bruke fodder. Men Casemiro er night rated, og det er egentlig jævlig bra for fodder. Ok, som dere ser, det er Fit Champs Qualifier. Vi har allerede spilt ferdig med Weekly League. Jeg vil egentlig ikke ta på meg her, altså, faen, altså. Men selv om vi vinner, da, og nei, det er ikke det som handler om, det handler om mål. Hvor mange mål motstand skal klare å score mot oss. Jeg regner med at de burde klare dem. Vi har jo, som sagt, to keepere på bekkene. Nei, det her går ikke, altså. Ok. Hei, folkens, la oss hoppe inn i Fit Champs kamp. Å, det her blir ikke bra, altså. Å, ja, må manager også, ja. Det må være etters få det, herregud, det er tre kjemi. En bransjespiller, to keepere som er bekker. Så jeg tror ikke det hjelper en shitting, men ok, greit, som sagt, det er første gang jeg har gjort det, jeg har ikke så mye peiling på det her, men vi lærer, så ok, la oss åpne i kampen. Ok, bra, Broha, hvem er sånn her? Martinelli? Nei! Er det køy? Å nei, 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 Casemiro, please, please. Oh my god, ass. Da var det en discard, eller rett inn i en pakke. Oh. Come on, come on. Let's go, Broha. Let's go, deilig, deilig. Oh, kom igjen. Nei, Shirley. Yes, let's go. Delevao. Oh shit, man. Oh my god, Casemiro, come on, please. Please, bro, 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 bro. Jeg har en keeper-mål, men det føles som om han er keeper en gang. Musiala. Åh, Musiala. Musiala, nei. Kom igjen, Martinelli. Nei, din jævla jesel. Nei, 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 nei. Oh my, hvordan skal jeg defende mot den der, man? Nei. Ok, bra. Oh my god, choke han. Nei. Oh my god, keeperen min da. Endelig har det noe, altså. Ha. Nei, det er det sykeste takkningen jeg har sett, altså. Ja, Broha.
Come on. Den er for hav. Nei! Nei, keeperen min, mann. Keeperen min. Han kan ikke løpe. Oh my god, ass, keeperen min. Nå. Kom igjen. Broja. Fy faen, jeg gir opp, ass. Oh my god, ass. Jeg tror jeg skal selvmål. Jeg vet ikke, jeg skal spille til. Ja. Det la fun. Yeah! Oh my god, ok. Nå må vi kunne defende oss, folkens. Til. Ai, ai, ai. Vamos! Ok, da vant vi kampen, men. Selv om vi vant kampen, så betyr det fortsatt at vi må quicksale, eller putte to spillere i SPC, siden vi ble skåret to mål. Da tenker vi at vi ringer my brother Nidalito. Ok, vi fikk seierne. Let's go. We'll take it. Ja, jeg tror det her ser bra ut. Ok, la oss ringe Nidal nå. Hva skjer, broren? Brutteren, hva skjer, kanskje? Hva skjer, frutteren? Frutteren, hva faen? Jeg ble skåret på to mål, så jeg må kokselle eller putte to spill i SPC. Så du må velge to posisjoner. Det er en som er ganske high rated, så jeg vil ikke selge. Jeg velger, vent da, hvilken formasjon spiller du? 4-4-2. Så jeg vil si venstre spiss og venstre midtstopper. Hva? Du fucking kødder meg. Du kødder med meg. Det er det sykeste. Venstre spiss, Broja 75 gullkort. Ok. Og jeg nevnte, bro, vi pakket den høyeste ratingen. 90 rated, fucking Casemiro, venstre midtstopper. Hva? Oh my god, asj, asj, han flyttet han SPC, asj. Så der er Nidalito, folkens, så sjekk YouTube-kanalen hans. Venstre midt, oh my god, det er så random, asj. Det er helt insane, så jeg må faen meg putte, oh my god, ok, la oss bare gjøre det med en gang. Nidal, bror, det var ikke min broder fra i dag, asj. Nei, la oss bare sende inn, asj. Ja. Greit, folkens, pakk mitt oskjellen spille, let's go. Det er Bård, i hvert fall. Tyskland. Keeper. Nei, det var... Fy faen, vi mistet Casemiro. Men greit, som sagt, legg en kommentar på hva det synes om det her. Om det er en fet serie, om jeg burde starte med konseptet her. Du kjøper, altså det er helt ny. Det er ingen som har gjort det i Norge, regner med. Og legg en kommentar på hva slags ideer vi kan komme med. Når det er hvis det er gjest, eller om jeg er alene. Hva som helst, jeg er åpen for alt slags muligheter. Men ja, da tenker vi er ferdig nå. Igjen. Det er litt... Oh my god. Jeg kan ikke tro han traff til oss. Men greit, folkens. Koster masse. Jeg vil si det neste. Ciao.